Dette er Kåre. Han er 82 år, er enkemann, bor hjemme alene og har en datter som bor utenbys. Kåre har en kolsdiagnose. Han har jevnlig kontakt med fastlegen og får besøk av hjemmesykepleien en gang hver 14. dag for multidoseutlevering. Bortsett fra det klarer han seg stort sett fint selv. En ettermiddag blir Kåre tungpusten. Han blir engstelig, ringer 113, får ambulanse hjem og blir kjørt til legevakten. På legevakten konkluderes det med at han har et kolsanfall. Han overføres til kommunal akutt døgnenhet, eller CAD. Hjemmesykepleien blir ikke orientert om innleggelsen. På CAD bruker lege og sykepleiere mye tid på å finne ut av Kåres medisiner. Det blir mange telefoner til apotek og hjemmetjeneste. De er også usikre på om medikamentlisten i Gerica er oppdatert. I løpet av dagen blir Kåres tilstand forverret. Han blir mer tungpusten og medtatt, og sendes med ambulanse til medisinsk avdeling ved Oslo Universitetssykehus, eller OUS. Ettersom det ikke finnes et felles elektronisk system som sikrer informasjonsoverføring mellom CAD og sykehusene, får han med seg en konvolutt, med epikrise og sykepleierrapport. På OUS avdekkes det at Kåre har en lungebetennelse i tillegg til kols. Kåre får de samme spørsmålene han har fått før, og opplever å stadig måtte gjenta seg, gang på gang. Hittil er det ingen som har fortalt han hva som skjer videre. Bydelen får ikke beskjed om at han er innlagt på sykehus. Kåre får behandling for sin kolstilstand samt antibiotika og blir raskt bedre. OUS starter planlegging av hjemreise og kontakter bydelen slik at de kan forberede hjemkomst. Saksbehandler i bydelen påpeker at de ikke har fått noen beskjed om innleggelse tidligere, som rutinene tilsier. Den kvelden er det travelt på sengeposten. Kåre faller ut av senga og er så uheldig at han pådrar seg et lårhalsbrudd. Han overføres til ortopedisk avdeling for operasjon. Kåre har fremdeles ikke fått informasjon om hva som skjer videre i forløpet. Ingen spør han om hvordan han egentlig har det, eller hva som faktisk er viktig for han nå. Det blir heller ikke sendt oppdatert helseopplysning til bydelen om Kåres endrede situasjon. Etter operasjonen har Kåre behov for rehabilitering, men på OUS er de usikre på hvilket tilbud kommunen kan gi. Saksbehandler i bydelen opplyser at det ikke er ledig rehabiliteringsplass på helsehuset, og ber OUS sende en henvisning til Forsterket rehabilitering Aker, eller FRA, for opptrening. Henvisningen sykehuset sendte var mangelfull. Så, når Kåre kommer til FRA, viser det seg at han er for syk til å nyttiggjøre seg av tilbudet der. Nå begynner Kåre å bli sliten. Han er lettere forvirret, og skjønner ikke helt hvorfor han blir sendt hit og dit. Så blir han overflyttet til helsehus. Her blir det holdt et samarbeidsmøte med Kåre, lege og sykepleier. Men hverken bydelen eller Kåres datter kan være til stede på møtet. En av sykepleierne stiller han et spørsmål som ingen andre har stilt hittil. Hva er viktig for deg da, Kåre? Men dette synes han er vanskelig å svare på. Han evner ikke å se hva som er viktig for han akkurat nå. 14 dager med rehabilitering på helsehus følger. Helsehuset vurderer å forlenge oppholdet med noen dager, men bydelen kan ikke tilby han det. De må frigjøre plass til en annen som trenger det mer. Det besluttes at Kåre må reise hjem. Kåre får vite avreisedato dagen i forkant og føler seg utrygg. Han er usikker på om han kan klare seg hjemme alene, nå som han er dårligere til beins. Han får vedtak på hjelp fra hjemmesykepleien til å utføre personlig hygiene og ta medisiner to ganger daglig. Hele reisen har tatt 3 uker, men nå er Kåre endelig hjemme. Han er sliten, kjøleskapet er tomt, og ettersom både helsehus og bydel har fått altfor kort tid til å planlegge overføringen, rekker de ikke å legge til rette med nødvendige hjelpemidler. Hjemmesykepleien får vite om hjemkomsten samme dag, men får likevel foretatt det første besøket hos Kåre den ettermiddagen. Det er mye å ordne opp i og mye å få oversikt over for sykepleieren. Det er gjort endringer i Kåres legemiddelliste, og han trenger omfattende hjelp til stell. Det er ikke satt av tid på hennes arbeidsliste til å utføre et så tidkrevende besøk, så noen oppgaver må vente til neste dag. I bydelen foreligger det ikke rutine om gjennomføring av en strukturert førstegangssamtale. Det foretas ikke en systematisk klinisk vurdering eller en tverrfaglig vurdering av Kåre, og nødvendig informasjon dokumenteres dermed heller ikke i journalsystemet. Det er også uklart hvem som er Kåres kontaktperson, da det ikke er utpekt en tjenesteansvarlig eller primærkontakt. Tiltaksplan, IPLOS og ADL blir dermed heller ikke i tilstrekkelig grad oppdatert. Først 2 uker etter hjemkomsten blir Kåres fastlege orientert om sykehusoppholdet. Fastlegen er som regel den siste som holdes oppdatert i pasientforløpet. Det foreligger ikke tilstrekkelig gode rutiner i hjemmetjenesten,
som sikrer at Kåre blir tilsett av fastlegen etter utskrivelse fra sykehus. En pasientreise kan by på mange hindringer når de ulike helseinstansene ikke kommuniserer godt nok. Dette er krevende både for ansatte og pasienter. Med bedre rutiner på plass vil pasientforløp som Kåres kunne bli enklere og bedre for alle involverte. Det er nettopp dette som er formålet med læringsnettverk for gode pasientforløp. Vi ønsker å imøtekomme brukernes behov for helhetlige, koordinerte og trygge tjenester ved å støtte kommuner og sykehus i å forbedre overgangene. Det handler om å utforme tjenestene sammen med den enkelte bruker med utgangspunkt i spørsmålet «Hva er viktig for deg?»